Jeg skulle vinne 1 million kroner, jeg skulle fly direkte til Storbritannia med McLaren, og jeg skulle få møte Lando Norris. Det var det jeg i alle fall håpet på, men det var overhovedet ikke det som skjedde i det hele tatt. 20.-8. juni så deltok jeg på Logitech Race Days i Oslo på Elkjøp Glassmagasinet. Utrolig morsomt å vente, og det hele er en hel konkurranse på hvor du har muligheten da til å vinne nettopp her. Ok, kanskje ikke 1 million kroner, men også en premiepop da, som er på 1 million kroner. Så kanskje du kan stikke av med 100.000-200.000. Så hvis du kicker ass i bilspill, så må du absolutt ta og delta på det her. Link finner også i beskrivelsen. Så jeg tok meg fri fra jobb. Jeg dro direkte ned til Oslo for de 2 dagene her. Det var Logitech som inviterte meg, så tusen hjertelig takk for at dere inviterte meg på det her. Det var kjempeartig, utrolig mange som kom og prøvde. Og vet du hva, det er faktisk overraskende på hvor utrolig mange som er flink i bilspill, som ikke tror det heller. Altså, jeg har spilt en god del bilspill, jeg har lappen til bil, jeg har kjørt utrolig masse bil. Tror jeg selv at jeg har kjørt bra? Absolutt. Var tida mi dårlig? Absolutt, altså herregud, det gikk på trynet. Så dere håper om at jeg skulle vinne det her? Altså, seriøst, det trengs noen timer med trening altså. Men altså, kommer det folk da som har kjørt bil, altså nesten nylig har fått lappen, kjører bil og knuser tida mi ned i støvlene? Altså, folk er så sinnssykt mye bedre til å kjøre enn de faktisk tror. Og bare sånn, nei, da er jeg ikke noe flink til å kjøre bil, jeg er sånn, det, altså, pff, jeg er dårlig, det her kommer ikke å gå bra i det hele tatt. Men bedre meg, kommer de på topp 5? Ja, virkelig gjør de det, det er jo helt sinnssykt. Og det er jo det som er så morsomt, folk er så flink til å undervurdere seg selv. Og det som er så kult også, det er også muligheten til å delta på eventet her. Du finner også link til det under i beskrivelsen, så hvis du er utrolig god i bilspill, så må du bare ta oss og bli med på det her. Altså, du har ingenting å ta på, det er kjempeartig. Basically, du kjører et lap, og så får du en tid, og så blir den på en måte skrevet opp da. Så vinneren av hele det lappet her kommer da til liksom en, hva skal jeg si, en finale på det her, og så er det mange som deltar, og så er det liksom det slutt da, som på en måte vinn hele greia, som får en da tur til McLaren i Storbritannia for å møte Lando Norris. Det er også mye andre greier egentlig som skjer, altså det er mye giveaway som skjer, Logitech gir ut mye stash. Det er et stort event, det er en stor konkurranse, veldig morsomt å delta på, så du må bare ta og så prøve i alle fall hvis du er glad i bilspill. Det vet jeg spesielt veldig mange av dere som ser på. Jeg har veldig mange av dere på Snap, og jeg følger med dere. Altså, tro meg, det er ikke for å stalke eller noe sånt, men det er fordi jeg faktisk bryr meg om dere ser det. Altså, når dere sender meg Snap også, sender meg en Snapchat, sender meg en melding, whatever, jeg svarer, for jeg bryr meg virkelig. Altså, jeg jobber ikke en 100% jobb, altså, som ikke er 9-5, men også den tar ekstremt mye tid å jobbe som kokk. Det er lange, harde timer, det er mye jobbing. Altså, uka her så har jeg bare hatt en 6-dagers, og det tar virkelig på, altså. Altså, jeg sitter ikke og gjør YouTube bare for at jeg ble tvingt til det, men det er for at det er en genuint en hobby for meg. Altså, jeg virkelig elsker det, jeg synes det er kjempeartig, og det er virkelig å få opp tilbakemelding fra serier som dere, at dere virkelig bryr dere. Det setter jeg utrolig så pris på. Men kjempeartig event i alle fall. Jeg tok meg også noen driving gloves egentlig, som jeg fikk fra Logitech. Det setter jeg også veldig så pris på. Ikke at jeg er en sånn super hardcore blodfan av bilspill, men jeg spiller det i ny og ny egentlig. Og når jeg først spiller det, så spiller jeg det veldig, veldig mye. Så det kommer til å bli handy. Kanskje ganske harrig, men fy flate, jeg elsker det når det er ganske harrig. Så da må jeg si tusen hjertelig takk til Logitech. Jeg setter utrolig stor pris på å bli invitert til sånne ting som dette, og få muligheten til å lage sånn her underholdning til mine seere. Jeg synes i alle fall det her er kjempekulig, for jeg er kjempeglad i gaming, jeg er kjempeglad i trening, jeg er kjempeglad i matlaging, og det her er også sånne ting som dette under kategorien gaming på kanalen min, synes jeg er kjempeartig. Og så tusen hjertelig takk til deg som ser også, som så opp videoen her. Du får da huske å legge en stor tommel opp hvis du likte videoen. Ta så gjerne og gjør det, og legge en kommentar under i kommentarfeltet om du er glad i bilspill, eller om du har spilt på bilspill før, eller om du kanskje skal delta. I don't really know. Du finner i alle fall link under i beskrivelsen til eventet, så masse lykke til om du skal ta stelsa. Så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.